Og i dag skal vi snakke om ny digitaliseringsstrategi og hva den betyr for kommunal sektor. Den ble jo lansert i forrige uke, så noen har kanskje rukket å lese den fra perm til perm. Andre er kanskje mer nysgjerrige på hva som står der, og noen har kanskje også lyst til å delta litt i diskusjoner med oss som vi skal prøve å få til på slutten. Denne webinariken er jo en møteplass for oss som jobber i kommunal sektor og er opptatt av digitalisering. Så både ansatte i sektoren, men også de som samarbeider med oss, er selvfølgelig hjertelig velkommen til å delta. Det er helt åpent og gratis. Første torsdag i måneden har vi denne webinariken med forskjellige digitaliseringstema, og så skal jeg si litt mer om de kommende webinarene. I tillegg har vi et månedlig rekke som starter nå om kunstig intelligens. Så det blir egentlig hver 14. dag webinar fra vår side. Neste webinar, det vil handle om ekom. Kanskje kaller vi det fra 2G til megabit-samfunnet. Det henger jo litt sammen med ambisjonene i ny digitaliseringsstrategi. Det får vi komme tilbake til. Vi har ikke lagt programmet endelig for det webinaret enda. Følg oss gjerne på nyhetsvarslingen. Her ligger det en QR-kode dere kan skanne for å få ta del i den. Til gjennomføring av dette webinaret så må dere veldig gjerne ha på kamera om det passer. Da er det lettere for oss å se om vi treffer på budskapene om dere henger med. Så der dukker det opp Tjen Fes. Velkommen. Og still gjerne spørsmål i chatten og kommenter hvis dere har noe å si til innlederne eller til oss. Så skal vi prøve å svare ut fortløpende, eller så prøver vi også å svare ut litt i etterkant av webinaret. De siste 5 til i dag 10 minuttene så legger vi til rette for litt kommentar og innspill i plenum, men da slår vi av opptaksfunksjonen så dere slipper å tenke på at det blir publisert i ettertid. Så vi tar altså opp dette møtet. Det blir tilgjengelig i ca. 2 uker på våre nettsider. Skulle det være spesiell interesse for det, så kan det hende at vi tekster det sånn at det kan ligge ute lenger. Med det så skal jeg vise dere dagens program. Etter at jeg nå har innledet kort, så skal vi høre fra Helge Bang, som jobber i Digitaliseringsdirektoratet. Han vil si litt om de målene og tiltakene som vi finner i digitaliseringsstrategien, sett fra Digdirs ståsted. Også forhåpentligvis får vi høre litt om planene Digdir har for oppfølging av strategien. Men vi er også så heldige at Helge har jobbet med selve strategien. Han var lånt ut til departementet, så han kjenner den bedre kanskje enn noen andre i møte. Så vil Halvard Hoen fra min avdeling si litt om hvordan vi nå ser på strategien og hva vi har vært opptatt av i forkant, før vi får noen kommentarer fra sentrale medlemmer, både Ann-Helen Moen, som er kommunalsjef i Kristiansand kommune, og Kjetil Aares, direktør i Bergen kommune, har tittet litt på strategien og vil gi oss noen av sine refleksjoner. Og så har vi da 10 minutter til slutt. Med det så ønsker jeg Helge velkommen. Er du med oss? Nei, jeg skal si kort om disse. Jo, nei, det kommer jeg til etterpå. Men det ønsker jeg Helge velkommen. Har du en presentasjon du vil vise, så får du anledning til å laste opp den selv. Takk skal du ha, Asbjørn. Ja, jeg har noen lysbilder jeg tenkte det som gjør det litt lettere å følge med på det jeg sier. Ser dere dette? Vi ser. Herlig. Ja, jeg har jo vært så heldig at jeg har tjuvstartet litt på strategien. Har vi jobbet de siste år, og det er jo blitt en ganske omfattende strategi. Den favner bredt. Men den gir jo uttrykk for regjeringens politikk på digitaliseringsområdet. Og dette er jo ikke bare en strategi for Digitaliserings- og forvaltningsdepartementet, men den gjelder hele regjeringen. Og så er det jo greit å si at den har jo kanskje et spesielt fokus på det tverrgående, det felles. Det forhindrer jo ikke at det vil være strategier som gjelder for sektorene på statlig side. Og det har vi jo en rekke strategier av, og det kommer nok sikkert mange strategier fremover. Jeg skal ta og begynne litt
Ja, jeg begynner litt med forordet. Henter noen setninger fra forordet som jeg syns beskriver godt hva strategien egentlig handler om. Det jeg syns er veldig bra, at nå kobler man ganske tydelig at digitalisering er et virkemiddel for å løse de store samfunnsutfordringene vi står fremfor i Norge. Ikke sant? Vi får flere. Dette er jo kjent stoff for alle, vil jeg tro. At vi har en eldrebølge på gang. Vi trenger mer arbeidskraft. Næringslivet må boostes etter hvert som vi faser ut kanskje det oljeavhengigheten. Vi må skape nye jobber, kutte utslipp. Ta bedre vare på naturen. Så vi har ganske store utfordringer og store forventninger kanskje for hva digitaliseringa kan hjelpe oss med fremover. En rød tråd i strategien er at vi er helt avhengig av tett samarbeid. Både med KS, kommunene, partene i arbeidslivet og næringslivet. Skal vi i hele tatt ha sjanse til å lykkes fremover, så må vi samarbeide. Her er en sånn superkort one page på strategien. Det er jo sånn at, ok, jeg har egentlig tenkt en del på den strategien. Vi hadde jo veldig mange innspill i fjor høst. Veldig mange gode innspill. Og så var det jo et ønske om å spisse strategien. Og så er jo egentlig spørsmålet, hva burde man kutte ut blant disse temaene som dere ser her? Og hva er viktigst i strategien? Jeg tror jo at det avhenger jo helt av hvor man står. Der er temaer som er, alle temaene er viktige avhengig av det. Jeg skal forsøke meg på å løfte frem noen ting som jeg tror vi kan være enige om er viktig både for kommuner, også Digdir og kanskje alle aktører. Et par ord er at hver av de blå boksene under forutsetning av prioriterte områder er et hovedkapittel. Og jeg tror jeg vil løfte frem det første kapittelet som særlig viktig. Forsterket styring og samordning i offentlig sektor. Under det kapitlet så er det jo tre underkapitler. Det ene går på å forsterke styring av digitaliseringspolitikken. Det andre går på EU til, forhold til EU. Og det tredje er å få på plass en samordnet og innovativ offentlig sektor. Altså få en mer samordnet og innovativ sektor. Det er kjempeviktige kapitler. Der ligger på det som går på forsterket styring, så ligger jo blant annet hvordan, som Digdir har vært opptatt av, hvordan kan vi få til sterkere styring, økt samordning, mer prioritering av hva vi bruker pengene på. Her ligger det masse tiltak på det. EU har jo blitt utrolig viktig. Det ble jo laget en strategi i 2019 som løper ut i år, frem til 2025. Og i løpet av den tiden så har nok EU blitt utrolig viktig. Og jeg tenker at det kommer masse reguleringer. Noe av det, mye av det omtales i strategien. I tillegg så har vi disse programmene. Og her ligger det også en stor utfordring, tenker jeg, også for kommunesektoren. For dette kommer til å få stor betydning for kommunesektoren. Så hvordan man skal forholde seg til alt det som skjer i EU. Vi er et lite land, vi er få folk som jobber med dette. Det tenker jeg er kjempeviktig. Den neste boksen sørger for en sikker og fremtidsrettet digital infrastruktur. Den er todelt. Den er viktig for mange kommuner når det gjelder tilgang til mobilnett og bredbånd. Den andre delen går på felles økosystem. Og der har jo både Digdir og KS viktige roller til å få velfungerende økosystem som gjør det enklere for alle å utvikle gode og helt sammenhengende tjenester. Jeg hopper over, jeg sier ikke noe, jeg kan ikke bruke så mye tid på dette, på sikkerhet og alt det. Det er viktig å lese, men verden har jo blitt
helt annen de siste par årene, dessverre. Vi har et kapittel om personvern, og så et område som veldig mange var opptatt av, det var mangelen på tilstrekkelig kompetanse. Både i næringslivet, i staten og i kommunene i innspillene. Det tror jeg er veldig viktig at vi har litt fokus på. Kjempeviktig datadeling. Og der går jo utviklingen sakte. Det er kanskje noen positive tegn på at vi blir flinkere å dele data, men farta er for lav. Så det vil jeg løfte frem som kanskje et av de viktigste. Og vi trenger det, skal vi få til. Digitalisering. Vi trenger data for andre for å bli mer datadrevne. Og ikke minst nå etter hvert knyttet til det med kunstig intelligens. Som jeg ikke tenker jeg skal si så mye om nå, for det har vært så mye oppmerksomhet generelt. Det er veldig bra at vi har fått et kapittel om grønn og digital omstilling. Der har vi, det har vært litt stille rundt det, og det er jo et utrolig viktig tema i digitaliseringsperspektiv. Og hvordan vi skal få til et næringsliv. Og det siste kapitlet er jo nok så viktig. Det har jo vært mye i media, det spesielt med barn og unge. Men tilliten til offentlige digitale tjenester kunne jo vært bedre. Det ser vi jo på innbyggerundersøkelsen. Og hvordan skal vi få med alle de som faller utenfor? Få til økt inkludering. Så dette er strategien i stort. Digdir har ikke gått inn og sagt at dette er det viktigste, men naturlig at Digdir, for Digdir er det jo viktigst det man har oppdrag på. Men jeg tror nok at de kapitlene som særlig bør løftes frem, det er det første, forsterket styring og samordning og datadeling, hvis man skal forsøke seg på en sånn. Jeg har lagt inn noen små kommentarer, nei, noen små tiltak som jeg vurderer ut fra det jeg har snakket om frem til nå, som særlig viktig. Vi må få til en styrket samordning. Tiltak 2 der er veldig viktig i dag, så er det litt uforutsigbart hvordan man prioriterer digitaliseringstiltak, hvordan man bruker pengene. Går pengene til der det trengs mest? Det kan man stille spørsmål med. Jeg har lagt inn videreutviklet samarbeid med KS. Altså nå, samarbeidet er jo blitt mye bedre de siste årene, men vi har fortsatt en vei å gå. Og jeg tror at dere er en nøkkelaktør for at vi skal lykkes. Det er så lite land, vi har begrenset ressurser, både penger og folk. Så vi må jobbe smart sammen. Jeg tror også at vi må ikke glemme våre brukere. Jeg ser veldig frem til å etablere en nasjonal arkitektur for felles digitalt økosystem, og at vi klarer å få til det gode samarbeidet. Det pågår jo, som jeg har forstått, et felles kommunal arkitekturarbeid som er kjempespennende. Sånn at vi for eksempel kan utnytte ressursene maksimalt. Og det siste, det skal jo lages en strategi for kompetanse for digital omstilling i offentlig sektor i samarbeid med KS. Hei, hei. Det er kjempeviktig arbeid som vi bør lykkes med, ellers så stopper jo alt opp. Siste lysbilde. DFD er jo ansvarlig for gjennomføringen, men det vi ser er at det er jo 123 tiltak i strategien. Og rundt halvparten av de tiltakene ligger jo i andre departementer. Kunnskapsdepartementet, forsvar, justis og så videre. Det blir en ganske krevende jobb å få det her til å fungere godt sammen, slik at vi oppnår makseffekt. Formelt sett har ikke Digdi fått en rolle i gjennomføringen, men vi regner nok med at vi vil få det ganske snart. Og det foreligger ikke noen sånn endelig plan på hvordan dette skal gjennomføres på departementsnivå. Men gitt at det er en tverrdepartementalt, så vil vi jo tro at man må ha et tett samarbeid på departementsnivå.
Gjennomføringskraften hang av god styring av denne strategien. Det fordrer finansiering, men det er jo som det alltid er, at det er en begrenset pengepott, så vi må bruke disse eventuelle pengene klokt. Og så tror jeg vi kan komme ganske langt med godt samarbeid. Det jeg er veldig glad for, som vi ikke hadde den forrige strategien, det er jo det dynamisk gjennomføring. At det er åpnet for i siste kapitlet, at det kan dukke opp nye behov. Jeg tenker jeg stopper der. Nå er min tid ute. I hvert fall i dette webinaret, Helge. Tusen, tusen takk. Vi kan kanskje dele disse slidene i etterkant, kan vi det? Ja, supert. Mm. Her får du applaus. Vi gleder oss også til samarbeidet, Helge, og så skal vi bidra til at oppfølgingsplanen for denne strategien, den får oss et kommunalt preg og innsats. Det blir veldig bra. Med det så skal vi invitere Halvard til torgs, hadde nær sagt, til skjermen, og så skal han si litt om våre innspill og hvordan vi ser på dette. Bli gjerne med, Helge. Har du lyst til å svare på spørsmål i chatten du, så gjør gjerne det. Vær så god, Halvard. Tusen takk, Asbjørn, og takk, Helge. Dette har jo vært en av mine arbeidsoppgaver siste år også, men jeg har ikke jobbet så mye som deg, Helge. Men det er grunnen til at jeg skal si litt om KA sitt syn på den nye strategien. Jeg skal si litt om hva vi har vært opptatt av underveis, og hva som vi skal gjøre fremover, og til slutt hva vi bør være særlig oppmerksom på. Når jeg trekker frem tre ting, så er det først at samarbeidet i offentlig sektor må videreføres og styrkes. Og med den forrige strategien som kom i 19, så fikk vi jo noen spilleregler for samarbeidet mellom stat og kommune, og det ser vi har gitt effekt, og det har vi vært opptatt av med å videreføres, og det har vi fått til, og det er vi veldig fornøyde med. Så har vi sagt at staten må samordne seg bedre enn i dag, og det er mye bra samordning som skjer i dag, men noen ganger kan det være begrenset til en sektor, for eksempel helse. Og det vi ønsker er jo bedre samordning på tvers av fagsektorene spesielt. Så sier vi også at gjennomføringskraften nasjonalt er avhengig av at man lykkes lokalt. Så det er ikke bare styring skal til, man må ha virkemidler for faktisk å ta i bruk arkitektur og fellesløsninger. Og det er noe som selvfølgelig vi har vært opptatt av før, men vi må bli enda bedre på. Og det har jo vært en bred tilnærming, Helge. Du sa jo noe med mange innspill. Og det er KS har selvfølgelig gitt innspill, og flere av våre medlemmer har gjort det, og DIGI-nettverket har gjort det, og den lista er lang, enkeltpersoner også. Og vårt innspill er ikke det eneste, men det finner dere på nettsiden vår hvis dere er nysgjerrig. Og det vi ser er at de fleste innspillene vi ga den gangen er adressert i strategien. Det er noen som ikke er nevnt, og det er noen steder regjeringen ikke er kanskje så ambisiøse som vi har vært. Men vi er i all hovedsak på linje og enige, og det vitner vel om at dette samarbeidet vi har hatt i den forrige strategiperioden har vært frukter av, tenker jeg. Så når hovedstyret behandlet det her før sommeren, det som var det siste utkastet før sommeren, så var det enkelt for oss å anbefale at de skulle støtte opp om dette, og at vi kunne stå sammen med regjeringen om flere av tiltakene. Og det gjorde de også. Helge viste jo noen av de tiltakene hvor KS er med. Dette er alle tiltak hvor KS er nevnt eksplisitt. Og så betyr jo ikke det at det kun er dette vi skal jobbe med. Men her har vi altså forpliktet oss, og på disse tiltakene her så skal vi være med. Og det, når det står KS, betyr jo ikke det bare KS, er jo KS og medlemmene. Og vi har selvfølgelig ambisjoner om at vi skal være med på flere enn disse ni, da. Jeg vet ikke om du sa hvor mange det er, Helge, men det er over 120, er det ikke det? Det er mange tiltak i strategien. Så nå jobben videre er jo å lage så, en gjennomføringsplan, og vi tenker vi skal lage vår egen. Og vi skal selvfølgelig gjøre dette i dialog med og sammen med Digdir og departementet. Men vi har mer enn bare digitaliseringsstrategien, som foreslår tiltak og som har anbefalinger om hva vi burde gjøre. Vi har en rekke FOU-er, blant annet den om utfordringsbildet og også den om kunstig intelligens. Og vi har veikart innenfor plan, bygg og geodata. Vi har et felles plan og rammeverk på helse, og vi har en strategi for barnehage og skole. Og vi har mer. Så det er en jobb vi har begynt på. Det er å rydde i alt vi ønsker å gjøre og vi burde gjøre, og prioritere mellom dem og legge en plan for hvordan det skal skje. Og det veikartlet, den handlingsplanen, det skal vi også gjøre sammen med medlemmene. Så vi ser hvor lang tid det tar, Asbjørn. Men den har vi så vidt begynt på.
Til slutt, hva bør vi være oppmerksomme på? Et av de tiltakene som Helge trakk fram var dette med helhetlig og langsiktig prioritering av tiltak i offentlig sektor, altså digitaliseringstiltak. Her er det viktig at vi er på ballen, og at vi blir involvert tidlig og godt nok. At ikke toget har gått i det øyeblikket de spør oss hva synes kommunal sektor om det. Og hvis vi skal velge de prosjektene som har størst samfunnsnytte, så tenker jeg at man er helt avhengig av at involvere oss tidlig. Og så sier man også i strategien at man skal vurdere pliktig bruk av fellesløsninger i offentlig tjenesteutvikling. Og da må vi jo selvfølgelig minne om samstyringsprinsippene, og at bedre styring ikke er ensbetydende med mer statlig styring. Og da forventer vi, hvis vi skal pålegges å bruke noe, at vi får være med å bestemme. Så det er utgangspunktet vårt. Og så tilbake til det jeg sa om hva vi har vært opptatt av. Nasjonale tiltak må utformes sånn at de gir effekt lokalt. Og det er ikke sånn at vi ikke har visst om det før, men her må vi bli bedre. Det er jo bestå. Det var min presentasjon. Takk. Hjertelig takk, Halvard. Nå er det både spennende og krevende spørsmål også i chatten. Du får hive deg på spørsmålene du også. Med det så tror jeg vi skal slippe til damen i dagens felt, Ann-Helen Moum. Jeg vet ikke hvor mye av strategien du har fått lest, men du har helt sikkert noen tanker om det du har fått med deg. Så litt fritt. Du har fått noen spørsmål på forhånd, men du får holde deg fritt til det. Vær så god, Ann-Helen. Tusen hjertelig takk. Dette er jo noe Kristiansand og vi i Agder brenner mye for, med Agderbrølet som innspilte strategien. Og vi hadde jo Karianne Tung på besøk uken før strategien, hvor hun ga oss tilbakemeldingen at vi har klart i kommunal sektor å gi en god beskjed tilbake. Og så har vi visst hele tiden at skal vi lykkes med å digitalisere kommunene, så trenger vi kunnskap og kompetanse, tilgang på teknologi og samarbeid på tvers. Og da er det veldig gøy å finne det igjen i strategien, som ja, jeg har finlest, for dette er gøy. Kompetanse er veldig viktig. Jeg skulle kanskje ønsket meg mer, men det er der, og dette kan vi jobbe med. Godt trykk på samarbeid på tvers, ikke bare innad i offentlig sektor, men også med næringslivet, ideelle og utover landegrensene. Så tommel opp på det. Og internett selvfølgelig. Nå står jeg på familiegården langt ut på landet. Jeg kunne ikke hatt dette møtet på mobilen, for jeg er ikke mobildekning her. Men jeg klarer det med internett. Så digitalisering er jo helt klart distriktspolitikk, og det vil vi ha. Og så liker jeg jo dette med kunstig intelligens, for det gir oss jo noe å sikte etter. Det blir lettere å sette litt sånn punktliste på hva vi må gjøre, for det er dit vi skal. Så om det er der vi treffer, så er det litt annerledes. Det som er verre da, om vi skal si det sånn, er jo dette med at vi digitaliserer jo fordi vi trenger mer effektive organisasjoner som utvikler tjenestene sine fortløpende. Altså vi skal enten produsere til lavere kostnader, eller vi skal opprettholde en kvalitet med lavere ressursbruk. Så vi må fornye og vi transformere. Og da synes jeg kanskje det er litt tynt at kapitlet som heter økonomiske og administrative konsekvenser utgjør under 1 av 100 sider. Og det er jo der kampen står, kampen om ressursene, fravær av egne teknologipark ute i de kommunale tjenestene og lappeteppe digitaliseringen. Så jeg tenker at det er mitt utfordring tilbake igjen da, til de som skal jobbe videre med det. Men hvis vi først skal jobbe videre med det, så går fra strategi til endringssuksess, så tenker jeg opplagt at kommunal sektor skal være med i arbeidet om felles veikart fra starten av. For det er vi som til slutt sitter med ansvaret for å lykkes med endringen og få ta de kostnadene og til slutt gevinstene som ligger i bunn. Så felles kompetanseinnsats, felles arkitektur, oppfordrer alle til å bruke DIGI-nettverkene godt. Det er der vi har kontakt med hver enkelt kommune, mye mer smidig enn det vi klarer. Men så tenker jeg også, det er jo vel så viktig at vi kommuner jobber med oss selv. Jeg tenker vi trenger et felles veikart, handlingsplan, tiltaksplan, kall det hva du vil, som går på tvers av tjenestene. Nå gjør vi veldig mye bra samordning og planlegging, men vi gjør det fremdeles litt sånn per fag. Det kan vi med fordel gjøre mer helhetlig, sånn at samstyringsstrukturen har noe å styre etter. Og så tenker jeg i det arbeidet, så trenger vi nok også å være litt mer tydelig på hva trenger vi fra andre områder hos KS, altså som arbeidsliv. For en ting er jo hvilke prosjekter vi skal prioritere nasjonalt. Det andre er jo hvilken støtte trenger den enkelte kommune i den organisasjonsutviklingsprosessen
som vi allerede ligger på etterskudd med. Altså det drøftingsmøter, det nedbemanning, det ligger i kortene, eller omskolering. Mye sånne ting som hver enkelt kommune nå må håndtere selv, og som vi strever med. Og som vi vet, gevinstrealisering den store utfordringen, og det ligger der. Så jeg tenker, oppsummer, veldig bra med en strategi, veldig bra at den såpass ambisiøs. Det blir ingen handling av en strategi, det ligger i det systematiske arbeidet med tiltak og handlingsplaner, og der ønsker jeg at vi kommunene koordinerer oss og samordner oss, sånn at KS kan sette fart på å dra oss fremover. Takk skal du ha, Asbjørn. Selv takk, Hanne-Len. Vi skal jobbe for at vi får felles planer, og at vi kan sette trykk bak de, det helt sikkert. Med det skal vi ikke sette over til Bergen, for du i Førde, hørte jeg, Kjetil, men du kommer jo fra Bergen. Hva tenker du? Takk, Asbjørn. Nei, jeg tenker nå først, endelig så kom strategien. Jeg tror ikke noen i webinaret har gratulert oss med at den endelig på plass enda, så det får jeg ta det som siste innleder, men vi har jo ventet på den, Vi hadde jo på en måte litt sånn store forventninger til den. Jeg må jo si at den strategien som utgående har betydd mye for oss. Vi har jo sett veldig mye til den, og vi håper jo på at den nye skal gjøre det samme, selv om den både litt bredere og mer omfattende som Helge var inne på innledningsvis. Så jeg synes sånn innledningsvis at den belyser veldig gode temaer, og sånn god lesing i forhold til sånn som den har dykket inn i den foreløpig. Og så er det vel kanskje to av de områdene jeg hadde tenkt å trekke frem som også Helge prioriterte i sin innledning. Og vi får si at jeg er utrolig glad for at dette med å forsterke samordning og styring har den plassen som det har. Det er veldig bra, og det er jo der vi har fått til veldig mye de siste årene. Og så føler jeg at på de temaene så står det en del riktig, men hvis vi på en måte på dette webinaret skal se det fra en kommune og fra kommunesektoren, så klarer jeg ikke å lese helt hva denne strategien skal hjelpe oss, litt sånn som Anne-Lene var inne på, og faktisk øke gjennomføringskraften. For vi i en situasjon der vi vet veldig mye, alle som snakker om dette snakker egentlig om det samme, og så sliter vi veldig med å faktisk få ut gevinstene eller få frem de store prosjektene, få ting inn i samfunnsmodellet, så det tar oss videre. Fortsetter vi på alt for mye hver for oss, selv om vi sier de rette ordene når vi sammen. Så der klarer jeg ikke helt se hvordan strategien skal hjelpe oss, den forsterker retningen, som igjen er bra. Men både på tiltakene og på beskrivelsene, så er ordlyden, synes jeg, overfor kommunesektoren veldig uendret, selv om vi har opparbeidet vanvittig med kunnskap de siste årene. Så jeg tenker på det området at vi fortsatt må klare oss selv, at vi kommuner i samstyringsstrukturen, i de nettverkene, faktisk må finne både prosjektene og finansieringen på egen hånd, og ta ut gevinstene som vi har snakket om på egen hånd. Så det tenker jeg vi bare må ta inn over oss i det videre arbeidet. Vi har også jobbet frem veldig mye rapporter, FoU-er, utredninger i det siste. Halvor nevnte noe av det. Så noe av det første vi må gjøre er kanskje bare sikre noe at de går i den retningen som strategien peker på, sånn at vi nå får et felles målbilde, får en felles retning, at ikke vi jobber i ulike retninger på de ulike temaene. Så det med samordning og styring er i hvert fall en viktig at stå der, og så vil vi se noe hvordan vi kommuner fortsetter å jobbe med det. Jeg kalte det på egen hånd Asbjørn, og det mener jeg litt i forhold til ordlyden som står der. Og det andre temaet, det er litt sånn det samme. Vi sliter jo veldig med deling av data, som også Helge var inne på, for tildeling av data sant, inn mot KS. Men det er jo veldig fint at det er understreket selvfølgelig viktigheten av det, og måten det er ordlagt i strategien. Dette prioriteringsrådet, så er det også veldig spennende å lese om det, og kanskje kommer det til og med midler til noen sånne tiltak i statsbudsjettet neste uke. Men klart, om vi får prioriteringsråd og den type mekanismer litt på toppen, og om vi får en ny lov sant, som også er på vei, så løser jo ikke det liksom de store utfordringene vi har med faktisk å få det til. Så det virkemidlet til hvordan vi faktisk skal få til orden i eget hus og dialogen med leverandørene og alle disse basisområdene. Det er jo litt sånn som jeg sa kanskje i sted, Asbjørn, at det fortsatt er opp til oss selv å løse i kommunesektoren. Det pekes på tiltak i strategien, men det er kanskje litt sånn under de kortsiktige behovene som vi har. Så det er litt så gjennomgående det jeg tenker. God lesing, og så har vi et stor jobb fortsatt å gjøre, vi som faktisk jobber i kommunesektoren. Jobbe godt sammen og sikre at dere som koordinerer opp mot staten kommer med kloke og viktige innspill som tar oss videre. Så jeg tror jeg stopper der nå, Asbjørn, så kan heller være med på diskusjonen etterpå. Supert. Tusen takk, Kjetil, og takk til både Anne-Helen, Halvar og Helge for fine innledninger.
Da det mulighet for å ta ordet, og så det en del interessante spørsmål og svar i chatten. En av de tingene som har vært litt diskutert jo om